Vikingene kaller meg Volven. I natt sitter jeg i moder jords bolig i labyrintens midte, med offerblodet fra en nyslaktet hengst. Fra dypet av labyrinten skal jeg gå de snirklete gangene, offre blodet til Valhalls mektige, så de kan gi oss en god og fruktbar høst. Vi snur oss mot labyrinten.
Boder! Tyrke! Häll era synjor, häll alla heliga gudar. Blicken på oss med blida ögon. Ge en seger åt oss som här och läkande händer i livet. Häll dig, du givmilda jord. Tack idag, far. Tack idag, Thor, för din beskyttelse. Du beskyttar Midgard och Asgard. Hej!
for menneskers beskyttelse. Odin den enøyde. Freya Vanadis. Visdom og god lagnad. Gamle guder. Asir enn Daniel. Så, jeg mener som jeg gratefulness for all my Viking friends, those that I know and those that I don't know. And remember the force and gratitude. Thank you. Old my friends has passed away. For all my new friends, I met you. To the gods. Hail! Hail! Jeg vil skåle for alle dere, så jeg kan få lov til å kalle mine venner. Jeg vil skåle for fremtiden, helse, selvfølgelig vennskap, men også de venner som jeg mistet gjennom året. De vil jeg minnes i dag. To opening doors, and for family, and for love. Hjelp! I honor all my ancestors, and I honor you. You're gonna be an ancestor too, one day. Hail! Hail! Hail. Til min gammel familie, min nåværende familie, og familie som kommer. Hail! Hail! Hail. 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 To every Vikings big family and to Vikings who hold diet now is snapping with me and this to remember. Absolutely. Hey. Hey. Hey.
med kjærligheten, åpenheten, forfedre, venner og etterkommere. Jeg ønsker fred, frihet og lykke til alle som var, til alle som er, til alle som kommer. Hell! Hell! For my Vikings family, my Slavs family, for all of you, for the gods, for our members, for our generation before. Hell! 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 Tackar för vänskapen med alla och markedsfreden, fina vära och det är så förhoppningsvis det fina vära som kommer imorgon. Hej! Hej! Vad är modig jord? Hel. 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 Vennskap, kjærlighet, lojalitet og samhold. For de som har vært, for de som er, for de som skal komme. Til. Hei! Da takker jeg for at dere møtte til dette perfekte blodet. Veldig hjemme.